hermana. Your new life, it starts now. Hello there, Night City! Stanley here with you, and we got another day ahead of us in this city of dreams! Så sitter vi endelig her og kan snakke om Cyberpunk 2077. Spillet som har latt vente på seg, og som ikke akkurat har gått stille i dørene de siste årene, til tross for store mellomrom mellom sniktitter og videoklipp. Cyberpunk 2077 lever kanskje ikke helt opp til forventningene, men det er langt mellom spillene som tilbyr en så unik verden med så naturtro figurer som denne. Sandkassespill er noe for seg selv, og det er en god grunn til at de er blitt så populære. De tillater utforskning og forlengede spilletider som smalere, mer lineære opplevelser bare kan. Og i univers for innlevelse er viktig, er det ikke så rart at utviklere velger å tilby en sandkasse der spilleren får utfolde seg og bruke så mye tid som mulig. Sandkassespill kommer imidlertid gjerne med en hake. Hovedfortellingen, som gjerne fungerer som en overordnet historie i motsetning til mindre sidefortellinger, får gjerne gjennomgå. Det jeg mener med dette er at sandkassespill gjerne oppfordrer til å gjøre andre ting enn det hovedfiguren og plottet gjerne insinuerer at man burde gjøre, nettopp fordi det er så mye å finne på og oppsøke utenom denne fortellingen. Kanskje må man samle mer erfaringspoeng for å kunne hamle opp med en ekstra sterk skurk, kanskje kreves det mer penger for å låse opp bedre våpen, og muligens er det enda kulere, korte sidefortellinger som sjarmerer mer enn hovedfortellingen gjør på samme tidspunkt. Å bevisst legge opp til en slik dynamikk, der hovedfortellingen gjerne kan vente mens man gjør andre ting, er helt essensielt for innlevelsesfølelsen. Ta The Witcher 3 Wild Hunt, CD Projekt Reds forrige åpen verdensspill, som skilte med en engasjerende hovedfortelling og et lass med sidehistorier. Tidig i fortellingen er målet å lete etter hovedfigur Geralts bekjente. Spillet nærmest forteller at dette kommer til å ta evigheter, og at en essensiell del av denne delen av spillet er å ferdes over lange avstander og møte nye folk. Det føles faktisk som det mest naturlige i verden å gjøre andre ting mens man sakte men sikkert kommer seg videre. Naturligvis er det en viss trang i fortellingen til å etter hvert få ræva i gir, men spillet sier sjeldent «kom deg videre, nå!». Spilleren vet godt at et eller annet sted der ute venter et oppdrag som virkelig krever din oppmerksomhet, men enn så lenge kan du ta det litt med ro og nyte denne verdenen spillet tilbyr. Dette leder oss tilbake til Cyberpunk 2077. Basert på dette med historiefordeling og tempo kan jeg ganske greit si at CDPRs nye titel er delt inn i to distinkte deler. En prolog på rundt 5 timer, og en hovedfortelling på om lag 25. Av disse to er det prologen som fremstår som det mest naturlige, for spillets trang til å dytte deg videre er relativt lav. Situasjonen snus imidlertid på hodet når Cyberpunk 2077 endelig lyser over skjermen, og hovedfiguren Vi's ordentlig konflikt begynner. Vi kjemper nemlig en billedlig kamp mot klokken, om intet mindre enn livet sitt. Etter å ha fått vite at en feil med systemet knyttet til hjernen kommer til å kreve livet hans eller hennes i løpet av en relativt kort tid, er det lite annet som driver figuren vår fremover enn det å overleve. Når hvert eneste oppdrag venter rundt hjørnet, og figurene du skal møte sender deg tekstmeldinger og ringer deg for å avtale tid og sted, baller det fort på seg. I min første gjennomspilling følte jeg det derfor aldri som helt naturlig å vike fra hovedfortellingen og finne på andre ting. Det føltes galt å hjelpe en eller annen lokal fixer med tilsynelatende arbitrære eller ubetydelige lokale oppdrag når livet mitt sto på spill, og det mange viktigere personer krevde oppmerksomheten min på samme tid. I Grand Theft Auto 5 er det perioder hvor jeg kan glemme alt som har med hovedfortellingen å gjøre, og bare nyte noen timer i Los Santos solfylte gater mens jeg møter på sære folk som gjør byen enda mer levende. Å gjøre det samme i Night City føles ofte bare galt, og igjen fordi følelsen av å kjempe mot klokka alltid var til stede. I min andre gjennomspilling forsøkte jeg å gjøre det motsatte, og komme meg gjennom prologen for å i større grad rette oppmerksomheten mot alt det andre Night City hadde å by på. Selv om jeg brukte en håndfull timer på alt som hadde med sidefortellinger å gjøre, klarte jeg ikke å gi slipp på følelsen av at jeg burde komme i gang med hovedplottet. Det var gjerne en god opplevelse å finne, det skal sies, men jeg ble aldri helt komfortabel med dødtid og å bare kose meg i byen denne gangen heller. Cyberpunk 2077s hovedplott har også flere andre problemer. For det første er den ikke spesielt interessant. Dette koker nok ned til smak og behag, men utvikleren gjør ikke nok ut av Night City's utrolige potensial når de forteller om det mektige selskapet Arisaka og individene som står opp mot dets ledere. Plottet viser oss en håndfull av byens forskjellige aspekter, og er i så måte spennende, men gjør nok aldri nok for å få meg til å aktivt ønske å se hva som skjer neste gang, til tross for at jeg føler jeg burde komme meg videre for å redde mitt eget liv. For det andre etterlot ikke Cyberpunk 2077s plott meg med en følelse av å ha blitt fortalt noe innsiktsfullt, kanskje utenom i fortellingens siste øyeblikk. Ekstra teit var det derfor at jeg etter å endelig ha rundet spillet og ventet på å kunne føle at jeg kunne gjøre hva jeg ville med god samvittighet, ble sendt rett tilbake til før siste oppdrag hadde funnet sted. Det er med andre ord ikke mulig å fortsette å spille etter å ha blitt ferdig med hovedfortellingen, som bare er rart. Heldigvis vet utviklere CDPR hvordan man skaper gode samtaler og virkelighetsnære figurer. Paradoksalt nok, eller kanskje jeg bare er ekstremt empatisk av meg,
følte jeg mye mer for figurene vi møter på, og som ledsager oss gjennom spillets diverse hoved- og sidefortellinger. Johnny Silverhand, spilt av Keanu Reeves, er en total asshole du aldri helt vet hvor du har, men som du bare ikke klarer å la være å elske. Jackie Wells, en karismatisk godgutt som nok kunne blitt nominert i årets mest juviale sidekick, ville jeg heller ikke vært foruten. Det samme kan sies om den tøffe, men sentimentale teknikeren Judy, den barske, men trofaste nomaden Pan Am, dyktige Victor, nådeløse Takamura og harmløse Misty. Sammen med mer og mindre andre viktige figurer får vi et figurgalleri i verdensklasse, med alt det innebærer. Stemmeskuespillet er på topp så godt som til enhver tid, mens bevegelser, ansiktsuttrykk og væremåte er imponerende gode time etter time. Alt av kvalitet kommer egentlig tilbake til de menneskelige samtalene, om tap, håp og drømmer. Cyberpunk 2077 er med andre ord på sitt beste når det stiller spørsmål knyttet til aspekter ved livet de fleste kan relatere seg til, og når det gir oss dypere innblikk i åstedet for hele sulamitten, Night City. Vi snakker her om en by som er både vakker, gudsforlatt, nådeløs, håpefull, storslagen og falleferdig på en og samme tid. Massive skyskrapere rager over slumkvarter og søppeldynger, mens neonlys og skrikende reklamer trekker byens innbyggere mot klebrige distrikter og etablissementer hvor lommebøkene sitter løst og moralen enda løsere. Byen virker enorm etter å ha tatt de første skrittene ut av spillerens egen leilighet. Du ser ikke nødvendigvis spesielt langt, fordi de massive byggene klemmer klaustrofobisk sammen, men fy søren så kult og fargerikt det fremstår. Du kan bruke lang tid på å utforske Night Citys kriker og kroker, som jeg gjorde da jeg tidlig i spillet sto helt uten bil og bestemte meg for, i stedet for å bruke hurtigreisefunksjonen, og ta beina fatt og gå over en kilometer til mitt neste holdepunkt. Spesielt med strålesporing skrudd på, også kalt raytracing, er dette et helt unikt vakkert spill. På sitt beste er Night City enestående realistisk, forførende og lar deg drømme deg bort i en by som kunne vært modellert etter en faktisk eksisterende storby. Kanskje ikke overraskende føler jeg igjen en sterk trang til å sammenligne med utviklere Rockstar på spesielt ett område. Rockstar er legendarisk gode til å drysse sine verdener med minneverdige figurer og små, enkeltstående fortellinger. En titt på kartet i Grand Theft Auto 5 vil gjerne vise store spørsmålstegn som symboliserer disse enkeltfortellingene som sammen gjør hele pakken så spesiell. CD Projekt Red gjør noe lignende i Cyberpunk 2077, men ikke alltid med like gode resultater, med mindre vi snakker om de navngitte figurene nevnt tidligere i anmeldelsen. Cyberpunk svar på småfortellinger er også en haug med spørsmål på kartet, men alt for ofte er disse enkle oppdrag fremfor kreative møter. Samtidig går det ikke mange timer før jeg fikk følelsen av at Night City er bredere enn den er dyp, og mer umiddelbart penere enn den er avhengighetsskapende. Dører som kun gjort leilighetsgårder til utforskningsområder er gjerne låst bak egne oppdrag, og dermed ikke tilgjengelig ellers, og spillmaskiner, som det florerer i, er ikke mulig å bruke. I en by som viser frem så mange forskjellige måter å bli underholdt på, er notorisk få minispill å leke seg med. Grunnen til at dette føles ekstra på kroppen i Cyberpunk 2077 er kanskje fordi byen, til tross for størrelsen, er så kompakt. Gata er nok så smale i forhold til den mye større opplevde plassen i GTA 5, og byggene er så svære at de ofte skygger for solen midt på dagen. Dette gjør at Night City rent visuelt sett føles realistisk og håndlaget til punkt og prikke, men fallhøyden er derfor enda høyere når det viser seg at mesteparten av denne byen er mer fasade enn muligheter. Det er vanskelig å beskrive, og det er langt fra det eneste inntrykket, men følelsen av mangel på dybde når man bare kruser rundt for seg selv er definitivt til stede. Cyberpunk 2077 blander mange aspekter fra forskjellige sjangere. Som rollespill har du også velge svarmuligheter i samtaler og endre på utfallet av en rekke sammenstøt mellom deg og motpartene dine. Gjennom sitt nivåsystem kan du fjerne og legge til moduler som gir deg diverse evner, som en håndkanon, muligheten til å hoppe ekstra høyt, og diverse bonuser relatert til angrep og forsvar. Det er flere måter å utnytte de tekniske systemene i spillet på, som for eksempel lar deg gjøre fiender midlertidig blinde, eller kortslutte tekniske systemer på avstand. Sånn sett har du mange muligheter til å komme deg gjennom et fiende investert område på, avhengig av investeringene du har gjort i figuren din. Det skal likevel sies at det kan ta lang tid før du får mye nok ut av spillets kampsystem til å føle at det gir deg noe ordentlig nytt og minneverdig. Grunnen er at de kule evnene virkelig koster armer og bein, og av og til et visst level og street cred nivå, og med mindre du aktivt går etter å tjene penger, er det ikke sikkert du vil låse opp det du ønsker mest av alt før rulletekstene, vel, ruller. Det tar liksom en stund før Cyberpunks hackesystem blir ordentlig stilig, og selv da er det ting jeg skulle ønske jeg kunne gjøre som ikke er mulig. I tillegg er det så utrolig mange gjenstander i spillet, om man skal kalle det en loot-himmel eller helvete er nok opp til den enkelte, men i forhold til for eksempel Skyrim, der nesten hver eneste gjenstand er umiddelbart gjenkjennelig og enkel å vurdere om burde plukkes opp eller ikke, er det her så mange små dubedingser liggende rundt til enhver tid at det på sitt verste blir mer distraherende enn kult, spesielt fordi det føles som hver fjerde gjenstand er en massiv dildo. Cyberpunk er heller ikke kjempeflink til å introdusere oss for alle sine mekanismer. I min første gjennomspilling kom jeg meg gjennom hele fortellingen uten å i det hele tatt røre crafting-systemet, som er tilgjengelig via en knapp i menyen fremfor egne crafting-bord rundt om i verdenen.
For et spill som igjen gjør så mye for å sette deg inn i førstepersonsmodus, synes jeg det er litt skuffende at noe som dette bare finnes som et abstrakt konsept i menyen. Som actionspill er Cyberpunk brukbart og blir bare bedre med tiden. Skyteopplevelsen avhenger av både våpen og evner, men selv om den ofte oppleves som noe tung og klunky, er det også mye tøft å se her. Jeg digget kanonhånden jeg kjøpte for nærmere 15 000 euro-dollar, selv om den ofte bøgget seg ut, og tekkeværene hvor skuddene selv gjør mye av jobben for å treffe motstanderen. Det er leit å måtte si noe negativt om det tekniske i Cyberpunk, for det er et utrolig pent spill. Men fy søren for et annet spill det blir med strålesporing på. Night City popper på en helt annen måte når lysene reflekteres i gatene og når vanndammene gjør det samme. Likevel går det dessverre ikke mange sekunder mellom de tekniske feilene. Om vi snakker om rare kameravinkler, pop-ins, folk i T-pose, lepper som ikke beveger seg under samtaler, personer som glir over bakken i stedet for å gå, biler som krasjer i ting, trafikk som stopper av ingen grunn, våpen og andre gjenstander som svever i lufta, manglende lyder, knapper som klikker dobbelt, heiser som ikke slår seg på, skjermer som ikke fungerer etter å ha lastet inn en tidligere fil eller oppdrag som ikke kan avsluttes, er det utrolig mye man kan rive ut håret sitt av i Cyberpunk. Dag 1-patchen fikset ikke mange av disse irriterende bugsene, så her må man vente og komme over en del rare øyeblikk i en stund fremover. Tilsammen gjør disse tekniske feilene av Cyberpunk fremstår som en ganske så upolert pakke. Om det ikke er helt klart ennå, er Cyberpunk et ambisiøst rollespill som kombinerer aspekter fra flere sjangere og som lykkes med det meste. I det minste delvis. I Night City får vi en visuelt slående verden som byr på titalls timer med spilling, uansett hvordan du vrir og vender på det. For noen kan nok bli slitsom, hyperseksualisering og elendighet finnes overalt, og det er ikke akkurat mange zen-øyeblikk man får servert her, med mindre du klarer å skape dem selv da. Men for det aller meste er byen likevel imponerende, og gjemmer mange gode fortellinger du ikke finner hvis du bare sikter på å runde spillet, som for øvrig, og som er veldig synd, er det minst givende i hele spillet. Det er faktisk i Cyberpunks sidefortellinger at innmaten finnes, og spesielt etter oppdragen som relaterer seg til disse i hovedplottet er fullførte. Å bruke tid og vike fra hovedfortellingen er derfor essensielt for å få det meste ut av spillet, og her, i likhet med CD Projekt Reds tidligere titler, er det i historiene, i figurene og i samtalene at det skinnende gullet finnes. Stemmeskuespillet er jevnt over fantastisk levert, men personlig savner jeg et bedre lydspor som ikke bare består av syntetiske beats og kjapp fremtidsmetall. Du får også en generelt sett god spillopplevelse i Cyberpunk, spesielt med 60 bilder i sekundet. Skytingen fungerer for det meste helt fint, og byr på noen tøffe tillegg som tekkevær og argumenterte robothender og bein. Hackingen er grei, selv om jeg etterlyser noe mer variasjon, og kjøringen blir jeg bare mer og mer glad i. Jeg kunne dog klart meg uten et telefonnummer som tilsynelatende alle i Night City har tilgang til, et menysystem som virker foreldet, og alle de tekniske feilene som fortsetter å plage spillet. Cyberpunk byr på en fremtidsfortelling uten en helt nevneverdig like, og står sånn ganske for seg selv. Det er sammenslåingen av diverse aspekter, som den virkelig kule settingen og de enestående figurene som bringer det hele sammen. Om Cyberpunk 2077 blir husket som noe mer enn et ambisiøs og godt rollespill er vanskelig å si, men å påstå at de ikke prøvde å nå helt i toppen, at de ikke strakt seg så langt de kunne, men snublet på veien, ville vært å snakke virkeligheten midt imot. Cyberpunk tilbyr en opplevelse de aller fleste vil kunne digge, bare ikke forvent enda et uslåelig spillmirakel fra CD Projekt Red på akkurat dette tidspunktet. Faster you live, the faster you burn out!